Ove Østli, førsteamanuensis på NTNU. For en lærer som skal starte å flippe undervisningen si for første gang, har du noen tips, du som erfaren i gamet? Ja, og for det første så tror jeg man må kartlegge litt hvor det på en måte mest hensiktsmessig å starte igjen. Og tenke først og fremst at man skal starte i det små. Start med å tenke at skal jeg flippe en kort periode eller bare del av et emne før man på en måte tenker at man skal totalt flippe et helt år, for eksempel. Og mitt utgangspunkt når jeg startet var at det var innenfor visse emner at jeg tenkte det hadde vært utrolig nyttig om mine studenter hadde visst litt mer om det her før de kom til meg, sånn at vi kunne ha gjort den og den typen aktivitet. Sånn at jeg slapp på en måte å stå her og forelese og forklare om det her, som faktisk noen kan fra før. De kobler av for de synes det kjedelig, mens noen så nivået alt for høyt. Må man jo tenke, skal jeg lage en video selv? Eller skal jeg i første omgang skal jeg bruke video? Nå synes jeg det det aller beste mediumet for å forberede seg, å bruke video. Eller finnes det faktisk noen som har laget en video omkring det her? Og finnes det noe som laget fra før, så kan man godt bruke det og begynne å prøve ut gjennom å bruke det da. Hvis du finner en video som kanskje på et annet språk, eller som veldig lang, så det jo verktøy som kan gjøre at du både kan gjøre sånn voiceover, du kan forklare på ditt språk over lyden som på videoen, og du kan jo klippe bort deler av videoen som du ikke trenger. Edpuzzle for eksempel et sånt verktøy. Så tenk i første omgang litt smått innenfor begrenset emner, eller kanskje også innenfor en økt. Om du skal gjøre en spesiell aktivitet, skal du ut på en ekskursjon for eksempel, skal du ta med deg en klasse ut, og dere skal være og besøke Nidarosdomen, eller hva det skal være, så kan du jo finne en video, eller du kan få noen til å forklare, eller du kan få forklare selv spesielle begrep eller historiske hendelser som dere skal ta utgangspunkt i den ekskursjonen for eksempel. Så start litt smått. Bruk gjerne andres produksjon, og det finnes utrolig mye bra ute. Og så kan du etter hvert se og sette deg litt mer inn i noen tekniske verktøy for å lage dine egne videoer. Men jeg også synes man kommer veldig langt med en vanlig PC og appen på den, eller en telefon. Man trenger ikke å investere i veldig kostbare studio i første omgang, eller